Men det som er med en sånn type tekst, det den funker veldig fint uansett hvem du synger det til, for det er så oppriktig og ren, ubetinget kjærlighet. Og det mennesket som har gitt meg renest og finest ubetinget kjærlighet i hele verden, det er mammaen min, og hun sitter der.